Da skal vi få høre om ny spesialistutdanning for leger. Og da det tre som skal i ilden. Først det senterleder Erna Bugge, og så det regional koordinator for LIS-utdanning, Elin Skog. Og så det fagrådgiver Irene Foss. Vær så god. Ja, takk. Jeg da konstituert leder for kvalitets- og utviklingssenteret, og så har jeg med to medarbeidere som viktige i denne sammenheng med ny spesialistutdanning og det vi prøver å legge til rette for i vårt senter i klinisk utdanningsavdeling i forhold til det. Men dette ikke noe som bare kan skje hos oss, så derfor så det litt viktig å nå ut med litt informasjon om hva som skjer, og dette en stor endring for mange. Og vi endrer mye på spesialistutdanningen fremover. Det på ingen måte sånn at alt klart, men vi skal fortelle litt om hva som er vedtatt, hva som fastlagt, og hva som pågår aktiviteter for å på en måte legge strukturen og legge grunnlaget for de beslutninger som kommer i forhold til ny spesialiststruktur. Dette arbeidet har pågått i flere år. Det vel cirka 3 år siden i hvert fall, om ikke 4, at helsedirektoratet fikk i oppdrag fra departementet om å utrede og lage et forslag til ny spesialiststruktur og ny spesialistutdanning for leger. Det var mål om at den skal være praksisnær, den skal gjenspeile fremtidig behov for spesialisert kompetanse, og man ønsket en litt raskere spesialistutdanning enn man har i dag. Vi har nok en veldig høy gjennomsnittsalder på de ferdige spesialistene i Norge, eller gjennomsnittlig alder for når man ferdig spesialist, og litt lengre spesialiseringsløp enn en del andre land. Helsedirektoratet har gjennomført en svær prosess som foretakene også var en del involvert i, og mange, mange personer, enkeltpersoner i ulike spesialiteter, var involvert. Vi hadde forslaget på høring og hadde en ganske bred høringsprosess i UNN, med blant annet et stort høringsmøte. Og det resulterte da i et forslag som direktoratet oversendte til departementet i desember 2014. Så gikk det temmelig nøyaktig 1 år, og så besluttet helsedirektoratet den overordnede strukturen og ansvarsfordeling mellom aktørene i dette i desember 2015, og det skal jeg gå en del mer inn på. Det tok altså 1 år, og det kom nå i sist desember. I direktoratets forslag så lå det nok en veldig stor rolle for helsedirektoratet, at de skulle på en måte ha veldig mye ansvaret for gjennomføringen og sånt av spesialistutdanningen. ROF-ene var ikke helt enige i det. De var ganske tydelige på at det vi som har sørgeforansvaret, det vi som faktisk utdanner disse, det vi som skal ha dem ansatt, og det vi som på en måte, dette jo egentlig vårt ansvar, sa ROF-ene til departementet, og det har da medført at de blitt i stor grad hørt, og det ROF-ene som har fått, altså de regionale helseforetakene, som har fått et ganske stor del av ansvaret her. Det ansvaret vil i praksis i ganske stor grad bli lagt videre, ikke minst på de 4 tradisjonelle regionsykehusene i Norge. Men ROF-en også involvert i dette, selvfølgelig. Og det da lavet et felles prosjekt mellom ROF-ene for å utmeisle mye av detaljene i denne nye spesialistutdanningen og strukturene. Så ROF-en har fått i oppdrag av departementet nå i januar at det skal utvikles en ny ordning i samarbeid mellom regionene. Det Helse Sør-Øst som har fått i oppdrag å lede det. Det ingen kontrovers mellom ROF-ene at det Helse Sør-Øst som leder det. Det alle enige at sånn skal det være. I tillegg har da hvert av regionene fått i oppdrag å etablere et regionalt utdanningssenter som skal forestå mye av de koordineringene og kursvirksomhet og så videre, eller organisering av kursvirksomhet og så videre. Og det skal da legges til de regionsykehusene hos oss da, her i Tun. Og bare for å foregripe litt, så det altså meningen at denne nye spesialistutdanningen skal iverksettes fra september 2017. Det altså halvannet år til. Det kan høres ganske lenge til, men igjen, så, som vi fikk høre om i forrige innlegg også, så ikke det så lang tid i forhold til alt som skal gjøres på forhånd. Denne strukturen tror jeg mange kjenner. Det på en måte grunnstrukturen i ny spesialistutdanning.
Da har man grunnutdanningen som ikke affisert av denne nye strukturen. Men det nye at det som nå heter del 1 i ny struktur, som i dag heter turnustjeneste, det blir en del av spesialistutdanningen. Så for å gå videre i spesialistutdanning, så må man altså ha gjennomført turnustjeneste. I dag det vel sånn at noen som har studert i utlandet, i land hvor de får autorisasjon når de ferdig og på en måte godkjent, de trenger egentlig ikke ha spesialistutdanning, nei, ha turnustjeneste for å begynne sin spesialistutdanning. Det blir endret. Nå må alle gjennom del 1. Innholdet i turnustjenesten blir ikke veldig endret. Det blir noen sånne, disse røde søylene her, sånne felles kompetansemoduler heter det, som litt sånn felles ting om etikk, om prioritering, om systematisk kvalitetsarbeid, forbedringsarbeid, om ledelse, om struktur og litt sånn forskjellig, som også blir litt inn her. Og så blir det litt sånn ulik fra spesialitet til spesialitet, men det blir en del 2, som en felles plattform for grupper av fag. Den kan være veldig kort, kanskje bare ett år, eller det kan være lengre, kanskje 3-4 år. Og så blir det da en del 3, som unik for hver spesialitet, og lengden på den vil også variere fra spesialitet til spesialitet. I dag det jo sånn at vi har et system med hovedspesialiteter og grenspesialiteter. Man kan være hovedspesialitet i indre medisin, og så det 7 i hvert fall grenspesialiteter innen indre medisin. Det jo foreslått endret, at alle det som, og tilsvarende da i kirurgi, det også hovedspesialitet og grenspesialiteter, men det foreslått endret, og at det blir da hovedspesialiteter alt sammen, så det blir slutt på de store, brede, felles spesialitetene i kirurgi og indre medisin. Det ikke endelig besluttet at det blir sånn. Det kommer jeg litt tilbake hvor den myndigheten ligger. Men at det blir sånn rimelig klart, tror jeg. Og så da meningen at dette totalt sett skal ta lengre tid enn, kortere tid enn i dag. I dag starter jo spesialistutdanningen etter turnus, og tar et sted mellom 5 og 8 år, avhengig av hva slags spesialitet og eventuelt hovedspesialitet og grenspesialitet. Men nå det meningen at dette skal gå totalt sett fortere. I hvert fall for en del spesialiteter. Akkurat hvor fort, det vet vi ikke enda. Dette i støpeskjeen. Men dette grunnstrukturen. Del 1, 2 og 3. Alle må ha alle deler, men del 2 og 3 har varierende omfang fra spesialitet til spesialitet. Og så det da disse felles kompetanse, langsgående kompetansemodulene jeg snakket om. Og her en kart over, et kart over roller og ansvar. Det et relativt busy slide, som det heter på nynorsk. Men det altså helse- og omsorgsdepartementet som bestemmer lover og forskrifter og hvordan dette skal være. Og så fordeler de noe ansvar til helsedirektoratet. Og der helsedirektoratet har ansvar for å beslutte spesialiststruktur. Så dette med å bestemme hva slags spesialiteter man skal ha, om det skal opprettes denne spesialiteten i akutt og mottaks, eller mottaks- og indre medisin, som foreslått, at grenspesialiteter skal omgjøres til hovedspesialiteter og så videre, det det altså direktoratet som skal beslutte. De har ikke besluttet så mye her enda, men det kommer nok om ikke så lenge. Direktoratet skal også beslutte læringsmål for de enkelte spesialitetene og for de enkelte delene av spesialistutdanningen, altså del 1, del 2 og del 3. Det et omfattende arbeid. De skal godkjenne utdanningssteder. Det blir jo slutt på denne her gruppe 1 og gruppe 2, denne gruppeføringen som har vært, at man godkjent for gruppe 2 og gruppe 1. Nå blir det sånn at utdanningsstedene blir godkjent for en eller annen andel av spesialistutdanningen innen hver spesialitet, ettersom hva man har tilgjengelig av spesialister og kompetanse og aktivitet, og hva man på en måte skodd for å drive opplæring i. Og det vil da kunne variere ganske mye fra sykehus til sykehus, og det blir vel da sånn at man blir godkjent for å utdanne frem til ulike læringsmål. Og så det da direktoratet som også skal godkjenne spesialister. Legeforeningen har jo sine spesialitetskomiteer, og det har vært mye snakk om i forslaget fra direktoratet skulle de legges ned, og i stedet skulle det opprettes spesialitetsråd under direktoratet. Det foreløpig ikke lagt opp til at det blir sånn,
det meningen at legeforeningen fortsatt skal ha sine spesialitetskomiteer, som skal kunne gi innspill på læringsmål og læringsaktiviteter, men altså som besluttes av direktoratet. Og de skal bidra i arbeidet med å kvalitetsvurdere utdanningsstedene litt på samme måte som man gjør i dag. Her blir det nok lagt stor vekt på at legeforeningen må organisere det sånn at det blir veldig tydelig uavhengig av fagforeningsbiten, som noen mener de kan ha blandt litt sammen tidligere. Det blir nok en viktig del der. Men legeforeningen skal altså fortsatt bidra en del inn i dette, men i forhold til da, altså som rådgiver og som faglig rådgivningsinstans. Så det de regionale helseforetakene, som har da egentlig et veldig stort ansvar i dette. De skal sørge for, vi har sørge for ansvar for utdanningen, skal tilrettelegge utdanningsløp på tvers av foretak, på tvers av regionale foretak, der det behov for det, inngå avtaler om utdanning med den enkelte, eller med foretakene, og eventuelt med private institutioner, og så videre. Ja, mye systemarbeid, blant annet koordinering av disse læringsaktivitetene man skal gjennom, og et stort ansvar for å fremskrive behov og dimensionere spesialistutdanningen. En del av det skal da foregå gjennom et regionalt utdanningssenter. Og så det helseforetakene som får en kjempestor rolle her. De skal, jeg tror jeg må flytte meg litt hvis jeg skulle peke her. Det skal laves individuelle utdanningsplaner for hele utdanningsløpet for hver kandidat. Det blir særlig til å begynne med et ganske stort arbeid. Men da må det også være klart når man kan ha de ulike delene av tjenesten som skal til. Så det også sagt at det skal gjøres planlagte utdanningsløp mulig, også for dem som ikke har fast stilling. Altså de som baserer sin spesialistutdanning på nye vikariater stadig, det kan det nok bli en del av, avhengig av hvor stor rotasjon det blir i de faste stillingene. Dette en veldig utfordrende oppgave, som jeg ser det. Det kan bli komplisert å få til. Sykehuspraksis for allmennlegespesialiteten skal fortsatt være. Utvikle og vedlikeholde læringsaktiviteter i praksisfeltet, altså ja, de aktivitetene som direktoratet bestemmer at, eller anbefaler at man skal ha for å nå disse læringsmålene. Ivareta veiledning, som det lagt veldig mye mer vekt på i nye spesialistutdanning enn tidligere. Mye mer systematisk og strukturert veiledning og bedre veilederopplæring. Og ivareta vurdering av kandidatene, og da samarbeide med kommunen og kanskje tilsynsmyndigheter og sånt. Og så det universitetenes rolle. De ønsket nok i utgangspunktet en ganske stor rolle i spesialistutdanningen, og synes at det hørte naturlig sammen med ansvaret for grunnutdanningen. Men i de planene som kom til fra direktoratet til departementet, var det skissert to løsninger for det. Og den ene, som universitetene kanskje helst ville ha, var betydelig kostbar, og universitetene har vært veldig tydelige på at de kan ikke ta noe stort ansvar for dette uten at det følger med midler. Og departementet har ikke stilt noen nye midler til rådighet for spesialistutdanningen. Dette skal skje innen de rammer man har. Og dermed så universitetenes oppgave tonet betydelig ned. De har altså ingen formell rolle i det som foreslått. De skal delta i samarbeidsorgan, står det der SO for, som samarbeidsorgan mellom RHF og universitetene i regionen og foretakene, som hos oss heter USAM, universitetssamarbeidsorganet. Ja, og eventuelt beslutte da en avtale om de skal delta ut fra hva de på en måte, RHF-ene og foretakene, finner at de kan tilby universitetene for å bidra i dette. Men det kan godt hende at universitetene kan ha mye å tilføre, blant annet på veileder, opplæring, en del sånn pedagogisk innhold, kanskje litt e-læringsverktøy og så videre. Men det får vi se på hva det blir til, og det kan nok bli litt ulikt fra region til region. Hvor mye universiteten inne. Kanskje. Ja. Og så skal det da etableres et regionalt utdanningssenter, som under etablering her i UNN. De skal
på en måte koordinere en del av disse læringsaktørene I samarbeid med relevante aktører. Det mye sånn departementsspråk her, kanskje. Men det altså koordinere utdanningsløpene sammen med avdelingen, og særlig der må det gå på tvers på, av foretak og så videre. System for nasjonal samordning viktig. Det viktig at vi har en nasjonal spesialistutdanning I Norge, at det ikke utdannes en type spesialister I Helse Sør-Øst, og en annen type I Helse Midt, og en tredje type I Helse Nord. Så det legges opp til at dette skal bli veldig likt fra region til region. Fra hva man skal lære, og mye på hvordan det skal foregå. Og regionalt utdanningssenter også da et spesielt ansvar for å legge til rette for at det som må gjøres på universitetssykehusene, at det faktisk blir mulig å få gjort der. I hvert fall å bidra til å koordinere det. Ja. Så dette en travel greie, men helsedirektoratet har altså besluttende myndighet I forhold til struktur, læringsmål, og har godkjenningsmyndigheter I forhold til utdanningssteder og spesialister. Og så det egentlig de regionale helseforetakene og under dem helseforetakene som har ansvaret for å lave systemene for hvordan jobben egentlig skal gjøres. Og det arbeidet med å detaljere det, det pågår nå. Bare en kort sånn, om ansettelsesforhold. Overleger I utgangspunktet fast ansatt som tidligere, selv om det mange som konstituert, og så vikarer og så videre, så ikke det noe endring der. At legespesialister som ferdig, det altså leger som har vært I utdanningsstilling, og som ferdig spesialist, de har vært I en utdanningsstilling som fast ansatt. De forblir da I den stillingen inntil de eventuelt søker en overlegestilling og får den, eller finner på noe annet. Så de også fast ansatt. LIS del 2 og 3, altså de som inne I den egentlige spesialistutdanningen, de også I utgangspunktet fast ansatt. Der det nå etter da, at ny struktur ble innført 1. juli I fjor. Og så vil man ha I hvert fall ikke minst på universitetssykehusene og de større sykehusene, en del legere spesialisering som I såkalt gjennomstrømming for del 2 og del 3. Det altså LIS som ansatt I andre foretak, og får gjort litt av, eller noe av spesialistutdanningen sin der, avhengig av hvor mye læringsmål som kan oppnås og hvor mye man kan få gjort på et annet foretak, og så kommer de til et større sykehus for å få gjort resten. Gjennomført andre, eller åpne andre læringsmål og gjennomføre andre læringsaktiviteter de som nødvendige og det da det såkalte gjennomstrømningsstillinger de vil ha fast ansettelse men da I et annet foretak enn der de faktisk jobber så lenge dette pågår og så det LIS-del 1 som altså tidligere turnustjenesten den blir som før, det altså en midlertidig stilling på halvannet år eller ett år I sykehus og et halvt år I distrikt og det blir ikke noen endring heller på det Så endringen ble gjort sist sommer med at disse stillingene ble gjort faste. Ja, og så vil det nok oppstå en god del vikarsituasjoner I dette her. Jeg ikke sikker på om det blir mindre vikariater av fast struktur, fast stilling for legere spesialisering, men det får vi se på. Men det kan hende at det kan bli sånn at mange som har en fast stilling holder på den, og Vi vet jo at, og vi håper at det fortsetter å være sånn, at leger faktisk blir gravide og får barn og skal ha permisjon for det, og de skal forske og ta sin doktorgrad, og de skal kanskje reise litt ut og sånt. Og da vil det bli vikariater. Så det vil det helt sikkert bli. Om det blir mer eller mindre enn tidligere, det gjenstår å se. Ja. Var det dere som skulle si den? Jeg håper det neste. Ja. Elin Skog den nytilsatt som egentlig regional koordinator for leger I spesialisering eller for LIS-utdanning. Elin Skog har bakgrunn som dyrefysiolog, egentlig. Jeg har kjent henne fra jeg selv var stipendiat på fysiologisk avdeling der jeg kom til Tromsø for snart 25 år siden. Men det ikke derfor hun ansatt, men hun ansatt fordi at hun søkte på den jobben, og det var vi glad for. Hun har jobbet som seksjonsleder og som på helsefag og hatt veldig mye med legeutdanningen, grunnutdanningen å gjøre I mange år og har vært en nøkkelperson der og kjenner utdanningssystemene veldig godt og kjenner egentlig veldig godt mye av det hun skal drive med selv om hun ikke kjenner så veldig godt til strukturene innad I UNN og spesialistutdanningen som sådan men hun har et veldig godt grunnlag for å ta dette veldig godt. Ja, det veldig artig å være her og få hilse på alle sammen, og jeg har hørt at man nødt til å få kontakt med det virkelige liv på sykehuset for at man skal
nå ut. Så her jeg, og I den her spennende jobben med å koordinere spesialistutdanningen regionalt. Det jo en helt ny rolle, og det en jobb som har vært I 3 uker. Og det også en lokal rolle, som Irene kan få si mer om litt. Det også 4 sånne her jobber, stillinger I Norge, en ved hver av de regionale helseforetakene. Vi skal koordinere kapasitet, og da trenger vi å ha veldig god kontakt med sykehusavdelingen, for det jo der bemanningen ligger. Og vi skal koordinere gjennomstrømmingskapasiteten mellom foretakene I Helse Nord, og også I forhold til de andre regionene. Det jo noen, man klarer jo ikke å gjøre ferdig alle spesialistene I UNNSJØL, har jeg skjønt. Irene, eller jeg hadde lyst til å si litt mer om det regionale utdanningssenteret først. Han Einar sa jo ganske mye om det som tenkt når det gjelder regionalt utdanningssenter. Og det veldig artig, for når man snakker om regionalt utdanningssenter, så det mange som får sånne forventninger og ideer. Og det synes jeg kjempekjekt. Det blir forventninger om, oi, hva skal det inneholde, hvor skal det være, hvor stort skal det være, får vi nytt hus, får vi mange stillinger, skal det handle bare om spesialistutdanninger, kanskje det kan handle om grunnutdanninger I medisin også, for der trengs det jo et og annet nytt. Kanskje det kan handle om egenopplæring av andre yrkesgrupper. Og det ingenting av det som avklart enda, og finansieringen knyttet til de regionale utdanningssentrene heller ikke avklart enda. Så det en del av det spennende avklaringen som vi jobber fremover med. Så nye lokalkoordinator har vel vært det kanskje et par uker, 2 uker lenger enn Elin har vært, så vi alle ganske fersk. Og jeg en av 4 lokale koordinatorer I Helse Nord. Det en per foretak, så det en I Helgeland, en I Bodø og en I Finnmark. Og der Elin skal jobbe regionalt, så er det SSKR den innadrettede fokuset og skal ha mer fokus på det lokale. Så det jo som sagt en helt ny rolle, og den jo under utvikling, og vi vet jo ikke helt hva den hvordan den vil ta, hvilken form den vil ta, og den vil sannsynligvis også endre seg I tråd med de behovene som og de føringene som gis underveis. Men rent praktisk og her og nå, så det at vi må få en oversikt over dette med altså behovet for LIS-stillinger, for å sikre nettopp den, at man ivaretar det ansvaret man har som regionsenter, at man får de nødvendige gjennomstrømmingskandidater, altså det som tidligere var gruppe 1-tjeneste, dagens da, del 3. Og en annen at vi jobber jo nå, vi deltar jo I det interregionale prosjektet for å legge til rette for å innføre en ny utdanningsstruktur, som Elin skal si noe mer om, hvis vi kan få neste her. Vil du si noe om det? Ja. Jeg har denne her. Her det store interregionale prosjektet som vi inngår I, og det mange flere aktører ved... skal jeg peke? Ja. Det mange flere aktører enn oss som står her, som med fra Helse Nord til sammen. Jeg har... I den prosjektgruppa vi med, sammen med Rune Sundset, blant annet, som sitter ofte I Bodø. Det den gruppa som skal styre toppen. Og det har mange konkrete arbeidsgrupper som vi også med I. Og nå skal jeg holde og lese. Altså, det jo veldig mange ubesvarte spørsmål. De har jeg listet opp for å huske på dem. Altså, hva blir læringsmålene? Det nevnte han Einar. Det det jo legeforeningen sine spesialitetskomiteer som jobber med nå.
hva skal skje med legeforeningen sin kurskoordinator og kursvirksomhet, sånn som den kjent, sånn som mange kjent med den I dag? Hvor skal den være? Skal den til de nye regionale utdanningssentrene? Det er to av de her arbeidsgruppen som til sammen kikker på. Hva skal skje med det som heter programstyret for legers etter- og videreutdanning, som noen som har vært ved flere foretak og universiteter til nå, skal det videreføres? Hva skal være oppgaven til sykehusavdelingen sitt utdanningsutvalg? Det må man finne ut av. Og avdelingens utdanningsplaner. Hvordan dataverktøy skal man bruke for å holde orden på stillinger og læringsmål og kandidater, og hva kandidatene har oppnådd så langt, og hva de har igjen. Det er det skal man finne ut av. Hvor mange, og dette her som har vært sagt da, koordinering av hvor mange LIS man skal ha per spesialitet, hvor mange utdanningskandidater kan en ferdig spesialist håndtere. Det har vært et tall på to så langt, skal det være et tall I fremtiden. Og overgangsordninger. Hva skal skje med de som allerede begynt på spesialiseringen sin? Når skal de over I ny ordning? Skal de gjøre seg ferdig I den gamle? Og så videre. Så den her arbeidsgruppe 1, som skal se på finansiering, den, resultatet fra den påvirker jo de andre gruppene. Her tror jeg vel ikke vi har med noen fra Nord. Men det jo mye av finansieringen rundt spesialistutdanningen har jo vært knyttet til legeforeningen så langt. Og der pengene sitter de fast på et eller annet vis. Ja, IKT og kommunikasjonsstøtte, der skal man se videre på nytt system for å holde orden på alt. Jeg har store forventninger til bruk av et system som heter Dossier, som Helse Vest har tatt I bruk, og som kommer vel rullende ut til Nord også etter hvert. Og så det den gruppa her hvor både jeg og Irene, du også med der, som ser på mer av detaljene i utdanningshverdagen. Og den arbeidsgruppe 4, den ledes jo av Brite Jakobsen, som sitter I Bodø og jobber for Helse Nord. Det står til og med på sliden. Har litt lampefeber her, kjenner jeg. Det vi vel enda ikke har sagt som var noe av det viktigste, det at I det her, her på UNN så det Irene, som lokalkoordinator. For Helse Nord så jeg regionalkoordinator. Ingen av oss leger. Og vi trenger en støttespiller I det daglige. Så det satt opp en stilling på 20% som man ønsker frikjøpt en lege, en spesialist som kan jobbe sammen med oss, både I første omgang I dette prosjektarbeidet og etter hvert I tilknytning til det regionale utdanningssenteret. En person som interessert I utdanning og interessert I den videre spesialistutdanningen. Så det ligger en utlysningstekst på intranett, på webkruter, på en sånn 20% stilling. Og det håper vi at det noen som kikker på I hvert fall og søker på. Ja, dette bare litt om løpet her, tidsløpet. Som jeg antydde til sted, så skal altså oppstart av del 1, altså den turnusordning, eller det gamle turnusordning, det som nå skal hete del 1, det skal starte I september neste år. September 2017. Det kan høres ganske lenge til, men da skal altså det være klart hva slags læringsmål man skal ha her, disse felles kompetansemodulene, I hvert fall den biten av det som skal tas I del 1, skal være på plass. Mer veilederutdanning, strukturert veiledning, skal fortrinnsvis også være på plass. Og det en god del arbeid som må være klart før det der kan starte. Når disse da ferdige med turnus, det blir i
i skal vi se, september 2017, det blir da i mars 2019, da skal de påbegynne del 2. Og i det de søker seg inn i del 2, så jo det fortrinnsvis i faste stillinger, og når man får en fast stilling, så skal man jo ha hele utdanningsløpet klart foran seg. Da skal læringsmålene være klar, da skal tiden for de forskjellige læringsaktivitetene ligge i utdanningsplanene, altså når skal man være hvor, hva skal man lære når, hvilke kurs skal man ha når, og så videre. Det betyr at i god tid før dette her starter, så må egentlig alt være klart i forhold til innholdet i ny spesialistutdanning, både struktur, selvfølgelig hvilke spesialiteter vi skal ha, og hvordan utdanningen skal være for den enkelte spesialitet. Og det da knappt 3 år til, men i realiteten så må det være ferdig til senest et halvt år før, kanskje helst litt før. Så egentlig så har man ikke noe særlig mer enn tiden av veien for å få på plass alle disse detaljene. Så man må altså, i det disse starter på løpene her, så må egentlig alt være klart, eller når de søker så må det være klart. Så derfor det et ganske stort arbeid som må gå relativt raskt i dette her prosjektet. Og som Elin sa, så trenger vi hos oss noen å spille på i forhold til UNNs innspill i denne prosessen. Jeg tror at dette her noe vi bør delta nok så aktivt i, og da trenger vi noen som kan gjøre det. Og vi har også mulighet til 20% frikjøp av en person, det altså en dag i uka, til å jobbe med disse tingene, for en som engasjert og interessert. Lysbildet sier egentlig det vi ute etter. Altså, det rett og slett en kontaktannonse. Vi trenger kontakt med dere for å kunne levere innspill til den regionale prosjektgruppa. Og også så trenger vi egne fagansvarlige. Det ble jo gjort en kartlegging i fjor i forbindelse med innføring av faste stillinger, der det også ble lagt da vi fikk sendt over kontaktpersoner. Vi må få sendt ut, bare få verifisert at de er riktige, sånn at man får et kontaktnett i avdelingen, som man kan samarbeide med. Så det sentrale spørsmålet er jo det vi har hevet ut i rødt her. Altså, hva er behovet for LIS-stillingen? Og det går jo på egne og faste, og gjennomstrømmingskandidater. Og så har vi i tillegg lagt opp til vi har lagt opp informasjon om hva som skjer med innføringen. Og det er en egen liten nettside internt her på UNN, der vi legger ut det vi vet. Vi har også satt ut oversikt over de andre koordinatorene i Helse Nord, og så legger vi ut, vi har lagt ut blant annet henvisningen til en blogg som prosjektet sentralt har, sånn at dere kan gå inn selv og lese dere opp. Og, så vi kommer fortløpende til å legge ut informasjon som vi får lov til å legge ut, så når vi vet det, så vil også dere vite det. Så det ligger under administrasjon og utdanning. Yes. Ja, det målet. Også med ny spesialistutdanning. Da tror jeg vi sier takk for oss.